Hallo, alle sammen! Hei, Hei! hei! Velkommen til To rette og en vrang, episode 47. Vi er tre søstre fra Kvelle i Larvik kommune. Og jeg heter Inghild og er den eldste søstra. Jeg heter Karianne og jeg er den mellomste søstra. Og jeg heter Vigdis og jeg er den yngste. Så her sitter vi da og blomstrer. Og kankan. Nei. Men hadde vi noe å snakke om? Nei, det var det. Men ganske tilfeldig i dag også, så ble det pinneguri på alle. Det kan vi jo... Ikke bare det at det er pinneguri, det er hverdagsjakker på en søndag da. Det er jo litt... Ja, det går jo nesten ikke an. Nei, det gjør egentlig ikke det. Men jeg var uten... Stripene passet over hverandre her, skjønner du sånn vi satt? Jeg hadde sjal egentlig, men så kastet jeg sjal og så tok jeg på en kofte siden de to andre. For jeg vil jo nødig bli oppfattet som den vrange. Ja, det skulle tatt seg ut. Ja, det må jeg si. Men jeg har strikket min kofte, og jeg har strikket i finull. Og huldra, som garnfjane har farva, er kontrastfarva. Vigdis, hva har du? Ingel, hva er det jeg har? Ja, det er kauni. Kauni. For den fikk jeg til jul da, Ingel. Jeg strikket den, og den ble litt snau. Så da fikk jeg den til jul. Det var jeg veldig glad for. Jeg bruker den masse. Jeg er veldig glad i de jakkene. Ja. Og du da, Ingel? Ja, den er strikket i Rowan Felted Tweed. Kjempefint. Tre jakker, tre forskjellige garn. Ja. Det blir litt sånn tre forskjellige uttrykk også. Ja. Ja. Fort vekk. Mm. Fint. Fint er det. Ja. Ny måned? Ja! Vi er i mars. Ja! Er du med? Ja! Er du med? Nei! Er du ikke med? Nei! Det er jo ikke tvil om hvem som er vrang. Nei! Akkurat når det kommer til sokker dere, så er jeg... Litt vrang. Ja. Men det var noen raringer! Ja! Det var veldig, så veldig artig ut å strikke. Ja, men... Vi den... snakket jo nå da selvfølgelig ja, om soppsamstrikken 12 i 2021. Ja. 12 i 21. Som er soppsamstrikken til garnbutikken Fortuna, som Karianne og jeg er med på. Ja. Og her er det forskjell på strikkeveskene, se. En har NASA, en annen har to rett og en bra. Ja, ja, men det er ganske likt. Det er ganske likt. Det går ut på det samme. Høytek. Høytek. Men det må jeg si at jeg har aldri sett sånne sokker før. Nei, ikke heller. Og det er jo det som er litt moro da. Ja. At du da får komme bort til sånne spesielle ting. Ja, så jeg synes Marit og... Ellen heter hun. Ja. Sorry. Marit og Ellen. Bra, sånne... bra valgt ut. Ja, veldig bra valgt ut. Ja, jeg har tatt smertestillende piller, oh, ja. Så beklager navn detter ut. Ja, skal jeg få lov å telle da, siden jeg ikke er med? En. Vent da, vent, vent, vent. Er dere klare? En, to, tre. Oi. Ser man den? Så morsomme. Ja. Snodig konstruksjon. Ja, veldig rar. Hvordan sitter de på foten da? De sitter veldig... Jeg har prøvd en da. Jeg har ikke prøvd. Mens jeg strikker opp den andre. Jeg synes de sitter veldig godt på foten. Jeg synes det var lettere å få det pent på ene siden kontra den andre. Sånne dobbelt stitch må jeg øve litt mer på. Det er de... Nei, de der, helt bak på hern, knota jeg litt med. Men det er jo VM, har vært VM. Så... Ja, og så har jeg knota med det da. Nei, mine er jo ganske fine. De er jo helt perfekte, ja, de dine. Ja, ja. Ja, men jeg hørte rykter om noe opprekk. Ja. Og det var vist ikke endet til. Nei. Pappa gikk nesten i dekning. Ja, han trodde det var, han trodde det var han jeg snakket om. For jeg sa drittsokk. Og så smelte jeg den i bordet sånn, og så liksom, jøss, hva skjer? Kan du lure? Nei, men det var at jeg da hadde mistet en maske.
ja. Som glapp nedover I de dobbeltstitchene. Ja. Og da ble det litt mye å liksom få tatt opp det uten å rekke opp. Ja. Så da måtte jeg rekke opp. Ja. Det skjønner jeg. Ja. Nei, jeg fikk strikket alt for lange, for jeg raset til på en detek, eller en sånn Dektektime. En krim. Og svups hadde jeg strikket. Men det tenkte jeg, det har ingenting å si. Nei. At de ble litt lengre I skaftet enn det jeg skulle på min nette lille størrelse. Jeg strikket 60 masker. Det lov å si? Ja. Ja, jeg tok 64. Ja. Men, for det det jeg pleier å ha på sokker. Ja, jeg strikket på pinne 2,5 og så litt rann tjukkere garn med det som opal. Jeg strikker I sisu. Ja, det nesten det samme, tenker jeg. Og det har jeg aldri prøvd før. Det et godt garn? Ja. Ja. Det jo fra Sandnesgarn, og så det I sånn syrinlilla. Matcher veldig. Ja, guri. Det var jo toppen. Hvis du fortere har strikket nå, så kan hun holde dem mens du tar bildet av dem, da, vet du. Ja. Så jeg skal akkurat begynne nå å felle på den sokto. Mhm. Det var veldig moro å strikke de. Jeg tenkte, jeg så jo for meg at det her kom til å bli kompliserte saker. Ja. Men det var ikke det. Nei, det jo bare å ta en omgang, følge mønstret og gjøre som det står. Ja. En omgang av gangen. Jo, men det jo fort gjort å... Men det veldig fort gjort at det blir noe krøll, men ja. Nei, jeg synes det gikk greit. Ja. Fine. Veldig fine. Så da får vi smelle det inn I ferdigtråden. Ja, det kan jo ikke jeg røkte igjen da. Nei. Jeg vurderte å legge inn et svart-hvit bild. Nei. Jeg bare tøysa nå. Så. Det kunne du gjort. Det kunne jeg gjort, men jeg har ikke gjort det. Ja, da var den spenningen over, dere. Da var det ja. Månedens spenning var utløst. Jeg har strikket jo... Henny Heimen med på den samstrikken hennes og fikk lure av meg Engel sånn I siste lita ja det ble litt for siste lita problemet var at jeg fikk vondt I skuldra ja. Så jeg tolde liksom ikke å jeg smittet over på deg ja. Med den der skuldra jeg strikket men for det blir ikke verre å strikke det blir egentlig heller bedre å strikke på meg for da slapper jeg av Men jeg tolte ikke å ta for hardt I. Nei. Så her mine to. Ferdig. Så vakker. Hvordan garn var det da, Karanne? Ja, det var... Ja, for der... Vet du hva? Noen ganger, det må jeg bare si da til dere, at jeg kan nok høres veldig bestemt ut, for at når jeg har tenkt på noe, så det sånn. Og det her jo ikke... Asur. For jeg sa feil farve. Ja. For det heter jo Karibia. Men den jo surblå. Jeg vet det, og så hadde jeg tenkt sikkert det, og da var jeg sikker på at det var det den hette, og så det sa jeg så bastant. Men hvilket merke det? Millas mikrofarveri, fargen Karibia. Da fikk du rett opp det. Og Polly Jean var ikke det sokken hette, og det huset jeg ganske mye. Ja. Og det var gratismønster på ja. Ravan. Jep. Og jeg har begynt da, men jeg har ikke kommet lenger enn sånn. Hvordan garn strikker du I? Ja, det var et godt spørsmål. Det nå matcher jo veldig her. Ja. Et tema her nå? Tydeligvis I det lilla hjørnet nå. Det noe som heter Prism. P-R-I-S-M. Prism. Prism-jarn. Det noe amerikansk. Aldri hørt om. Sånn prisme-logo, holdt jeg på å si. Yes. Ja. Det sånn prismelogo, og garnet heter Saki, og det 80 merino I 20 nylon. Fargen heter Periwinkles. Det virker litt tjukkere. Ja, det står bare 430 yards, 4 ounces. De regnet nok ikke med at det skulle til Norge, det hestet. Og her står en sånn visdomsord bak da, vi kan jo ta det som dagens ord. Ja, ta det. Ja. Ord for dagen. Ord for dagen You don't get wow by doing the expected
Det är som heter Laura Bryant som har sagt det. Så fint. Mm. Så hvis vi är ute efter en wow så måste vi göra något som inte är förväntat. Ja. Jag syns vi stadig driver med det. Det är ju stadig några överraskelser. Ja. Är ett årgångsgarn från lager hos mig. Och det kostar $30 en gång. Så det är dyrt. Var dyrt garn. Ja. Men det är ju hyggligt att du strikker med det då. Ja. Jeg var jo veldig kul. Det hadde du ikke gjort hvis... Det er jo en sånn garnskatt, det er det. Det er en garnskatt som jeg har ruget på lenge. Jeg skal bare ja. Lasse på seg. Det var bra at du fikk brukt det, Ingel. Mm. Sånn. Det er jo veldig lekkert. Det er sånne lilla... Forskjellige lilla nyanser. Mm. Ja da. Så sånn var det. Sånn så da... Nå er jo skuldra mye bedre, så nå skal jeg få gjort det færre. Mhm. Så bra. Har du noe ferdig siden sist, da, jenter? Ja. Jeg har en ting. Ja, da synes jeg du skal ta den. Jeg har ikke lagt ut bilder på Facebook-gruppa enda, men vi fikk jo ut av Engel til jul. Mm. Fra Ystadbygull. Skal vi se, er et... Der er et bilde som jeg kan vise uten å vise oppskriften. Og det er Ruth Iris, som driver Ystadbygull, som har designet mønstre på de våttene. Og de heter, hva heter de igjen da? Gyldne løvvåtter. Og jeg har ikke blokka de. Der ligger en våtteblokker. Skal jeg bare se hvordan de blir på den. Den har jo en annen fasong enn selve våtten. Men ja, det gjorde visst ikke så mye. Det ble fint, spør meg. Det kan gå helt fint. Du kan låne de. Det var bare for å vise den frem, i hvert fall. Ser jo noe rar ut her. Men det fordi at det her er... Jeg må ta de på. Her er et bladmønster på økningen til tommelen. Hvordan skal jeg gjøre det da? Sånn? Eller sånn? Nei, det var ikke så lett å få til. Men her er en sånn fin detalje. Og det mønstret var veldig fint, for det, du kan velge å ha de like på utsida og innsida Hanna. Du kan velge å ha de tettere på innsida enn på utsida. Men du kan velge å ha de tette på både utsida og innsida. Og det har bare med de kasta å gjøre. Og det, alt det står jo da forklart i mønstret. I mønstret. Men det er ganske mye garn igjen. Ganske mye garn igjen. Ja. Så det holder jo sikkert et par våtter til. Ja, det var veldig fint. Ja. Mm. Fine påskevåtter. Ja. Men er det en samstrikk på det? Ja, hun det. Har en Facebook-gruppe som heter Ystadbygull, vel? Ja. Og der er en samstrikk som pågår frem til påske. Frem til påske? Ja. Da kanskje jeg rekker det. Så de begynte vel... Begynte det forrige helg? Fredagen eller lørdagen forrige helg? Det begynte 26. Ja, og de var egentlig ferdige... For jeg har garnet ligger, alt ligger klart. Det var bare da ble det litt Jeg strikket det på et par kvelder i hvert fall. Men jeg, selvfølgelig så festet jeg jo trådene før jeg skulle hit nå. Ja. Og der bak sånn der, Karianne, så ligger en sånn fin sånn silkemohair, eller sånn mohair, som hadde vært fin inn, sammen med den vakre og samme fargen som det. Jeg så den også, fordi matcha i linja. De lå jo rett i synslinja. Men fine måter. Og veldig enkelt og lettlest mønster. Mm. Så jeg håper at Ruth Iris kommer på Zoom i kveld, så skal jeg vise henne. Ja, det må du gjøre da. Du da, Ingel, har du noe ferdig? Ja, jeg har en ting da.
det är marinasjalet mitt. Det var du kjapp. Ja. Det gikk fort. Det gikk unna I svingene. Ja, det gikk vel ikke så fort, men... Jo, vi syns det. Ja, det syns jeg gikk unna. Nydelig det. Det strikket I Alma, heter garnet. Fra Manos del Uruguay. Og det jo en litt tjukkere utgave enn det marina garnet som mønstret skriver for. Det har jo ikke noe å si, for det blir bare litt grann større. Men du har vel kortet ned på... Jeg har kortet ned på det feltet her. Det tok jeg bare cirka halvparten av det som det skulle være. Mm. Ja. Men det sånn som det skal være? De rillene der? Ja. Vet du, det var... Og så blir... Det jo så vakkert akkurat den overgangen mellom den og den. Med de der bølgene. Mhm. Ja, det Og så har du valgt å strikke I-cord. Så jeg valgte, det jo flere variasjoner av mønstre, men jeg valgte å strikke alle mønstre med glatt strikk. Mm. Ja. Og så at jeg strikket vrangt på pinnen tilbake. På, ja, det jo fritt fram. Fordi jeg synes det blir finere ja. Med mønstre kommer mer fram. Og så valgte jeg å strikke en I-cord rundt på langsidene. Mm. Det jo I-cord I avfellingen, men jeg plukket opp masker og tok også I-cord på sidene. Det ble veldig pent. Og de var lange! Ja. Og så hadde jeg ikke nok av det ensfarvet garnet, så jeg måtte ta det andre da. Men ja, men jeg synes det ble bra. Jeg synes det var veldig fint. Det var veldig pent. Så jeg synes det ble veldig fint. Hold det litt nær deg. Og så lett og mykt. Ja. Og så moro å strikke, for det skjer jo noe hele tiden. Ja. Så mønstret heter marinasjal? Det heter marinasjal, og det Anja. Ja, hva heter hun mer enn Anja da? Flowerbird Knit Design. Hun har jo en podcast, og den heter? Den heter Buktafæra. Ja. Heter podcasten hennes. Og hun har jo masse flotte mønster. Ja. Ja, det helt... Så ja, det helt fantastisk og mye fint hun lager. Ja, hun lager så mye fint. Mm. Så jeg synes det var moro. Og det, faktisk så har Margrethe I Margrethes hobbykrok har en samstrikk ja. På det sjalet her nå. Mm. Ja. Så den rakk jo jeg da akkurat å bli med på. Gjorde du? For den startet før jeg var ferdig. Ja. Så jeg skal legge den der. Ser man det? Mm. Så den går, jeg lurer på om det frem til påske, eller det går, for å bare gå inn og se på Margrethes hobbykrok på Ravelry, siden hennes, så står det om det der, hvor lenge den varer. Men det jo veldig artig sjal, da, og du kan jo egentlig bruke hva som helst av garn. Ja da. Så her jo... Det jo noen som har strikket det I bare en farge også, har jeg sett. Det går fint. Og her jo ypperlig. Og du kan jo egentlig strikke det så langt eller hvor kort du vil. Ja. For det jo enkelt også bare tilpasse, fordi jo bare du får ut å stemme med de rapportene I mønstret. Så bare vise så langt der. Ja, ganske langt. Men nå har ikke jeg... Nå... Karianne har blokket det for meg da. Ja, men jeg har ikke liksom... Strekt det, fordi at jeg dro det ut sånn at det ble liggende flate de her. Mhm. Men jeg hadde mer å gå på. Mm. Men det synes jeg ikke jeg kunne. Nei, det jo ikke noe vits I å ha... Hangglider? 5 meter. Det vel borti 3, I hvert fall 2. Jo, men når du kan jo svinge det rundt halsen et par ganger, det jo helt, så lekkert. Det jo kjempefint. Hadde du mye garn igjen, eller? Nei, jeg har en liten... Og den flerfarva? Ja, ut av begge to. Ja. Bare en liten tutte av begge. Mm. Jeg trodde... Nei, det var meg. Jeg satt... Det går helt fint. Så det også har jo vært en garnskatt I lagret mitt. Som jeg har sittet og ruget på, for jeg sier, åh, garnet jo så lekkert. Mm. Så det vil jeg ikke bruke på hva som helst av mønster, liksom. Og når det her dukket opp da, så... Der er det. Så det jeg veldig fornøyd med. Jeg kan jo si, jeg har jo... Hatt lyst til å strikke det jeg også. Men
Jeg var veldig usikker på garnvalg. Det ligger nede her snart. Bare dukker ned. Lurer jeg på om å type her, eller om det meningen. For det var jo... Dere handlet jo garn til meg på, når dere hadde sommerferie. Og de er strikk innom. Ja. Og jeg har de to fargene der. I Alma og Fino. Så det kan jeg jo bruke. Men da blir det veldig... Det er jo ganske mørke farger. Og da blir det sånn... Mer sånn høstsjal. Så synes jeg liksom at det er så... Men tenk så lekkert mot en lyst bluse eller lyst t-skjorte. Jo. Men så tror jeg det hadde blitt vakkert med det også. Åja. Det er krisp. Det hadde jo vært nydelig. Og det her er Huldra. Og det er jo fra Garnfjellene. Det er Holmfoss. Og den her er bare ufarget. Så jeg lurer på om det også hadde vært fint. Det hadde vært veldig fint. Og nå skal du jo flytte... Du, nå skal jo jeg flytte nærmeste, i Holmfossveien. Og nærmeste. Du kommer jo til å høre fossen du er nå da, når du har lagt den kvelden. Jeg hører fossen. Du kan jo nesten spytte i lenge. Jeg kan spytte. Når været står rette veien, så hører jeg fosseduren. Ja, jo. Og det er nok vann i lågen da. Ja. Jeg tror kanskje jeg blir så nærme at jeg kommer til å høre den uansett. Ja. Ja, det er fin lyd, det å sovne til. Ja. Men hvis Ingrid reiser seg opp, så kan hun ta toppen på den, i den røde påsen der. Så ligger det to nøster som jeg har drivet og holdt oppe. Ups! Det er jo min kombo som har kommet. Vi var jo ikke veldig ulike. Nei, det er Alma. Det er samme som jeg har her, da. Alma. Du har Generosity, og jeg har Commitment. Ja. Og så samme Poison. Ja, de er like. Ja. Så, du vet, jeg har den brune kjolen som er så glad i. Ja. Så tenkte jeg at det hadde vært veldig vakkert. Det hadde det. Det hadde nesten vært krisper med den kombinasjonen. Den grønne, da. Ja. Det er så mange valg å ta. Veldig mange valg å ta. Men det er jo veldig vakkert, selv om det blir en mørk blonde. Men jeg tror jeg er veldig godt for den krispen og sånt, som sommerstrikk. Og så siden du har holdt på med litt mørk strikk nå, så burde du over på noe lys. Er den strikket for noe mørk da? Perleribsokkene. Ja, de er mørke. Mm-hmm. Er det noen som har noe mer ferdig, eller? Nei. Jeg hadde den jo ferdig. I mine øynene var den jo ferdig sist. Men den var ikke sånn heimstrikket ferdig. Sånn den var ikke Hanne ferdig, den var bare Hilde ferdig. Ja, et eller annet. Jeg husker ikke hvem som er ferdig. Det er Hanne som er... Hanne har litt slappere standard. Nei, Hilde har litt slappere standard. Slappere standard, ja. Men det er den kofta til pappa. Tusen hjertelig takk for alle likes og kommentarer på Facebook. Ja, han hilser og er veldig fornøyd med alle kommentarene. Ja. Så nå er det to tråder jeg ikke har festet, som vi har kommet frem sånn underveis. Ja. Og så jeg tror det er 11 knapper, ja. Så kom han opp en dag og så sier han at Karianne, det er liksom det er så mange knapper å kneppe, for jeg tror han vil kneppe kanskje 3 midt over magen eller noe sånt. Og så spør han om ikke jeg kunne sy inn en hvit tråd bak 1, 2, 3, 4, ja, 5. eller 6. knappen da. Og så en hvit tråd bak tilsvarende knapper, så kunne han bare vri ut og så se. Og så sette de sammen. Så det skal jeg gjøre da, og det synes jeg var et knakende godt råd. Ja. Så ikke han får kneppe en skjev. Da slipper han å begynne nederst å telle oppover, men det er jo fint å telle litt. Ja, da. Og holde huet i trim. Men jeg synes det var et godt råd å sette et merke bak knappen og tilsvarende knapper, sånn midt på. Så, ja, det var lurt. Han er ikke dum, han. Han er ikke dum. Men du trenger ikke det, Ingrid, for du har bare 3 knapper. Mm.
Jeg har ingen. Jeg har ikke knapper eller. Ikke knapper eller. Nei, og jeg har ingen knapper. Nei. Og du da, Vigdis? Ja, her er det visst både knapper og knapper. Men du har knapper, ja. Mange igjen. Ja, nei, jeg har, men jeg har bare ikke fått syr på. Altså, jeg så slakk med det der, og så syr de knappene. Det en sånn skikkelig dørstokkmil for meg. Mm. Så jeg tror jeg har to, i hvert fall to kofter som ikke har... Men jeg kan godt gå med det uten å ha ja, knapper. Ja, jeg gjør det, men jeg bruker jo masse begge jakkene, men... Ja... Jeg har ikke tenkt så mye på det, at det ikke den hadde, men jeg har kjøpt knapper. Ja, det har jeg ikke. Ja, vi får se også. Men kofta til pappa i hvert fall veldig mye brukt enn så lenge, mm. og den veldig bløt og god. Mm. Og han veldig fornøyd med henne da. Mm. Ja, han så fin med henne. Ja. Vi ser. Sånn. Ja, da har jeg ikke noe mer ferdig. Har du noe mer ferdig, Inger? Nei, ikke heller. Jeg holder på med å hekle på det teppet da. Vi kan ta det så jeg får lagt det bort. Sist så var jo Ingel så raus og ja. Jeg har nemlig fått omtrent alt og andre garn av Vigdis. Og så har Ingel donert her en liten skjerv. Og den ser dere jo her, den ja. Lille... Fyrverkeriet. Det ikke mengden det kommer an på. Nei. Nei. Så sist så var jeg, var jeg der. Det var ikke nok til å helt stripe over nei. En gang. Nei. Så det var ikke så mye. Men den lyser opp i tilværelsen. Ja, der har, og det kommer bestand. Der har du meg. Kommer bestandig lyser opp. Til å huse den stripa der. Ja. Ja. Så det hjelper seg. Det var jo litt fyrverkeri i de her andre farvene her også. Ja, vet du hva, de veldig, og det så moro. Så nå har jeg liksom fått, nå har jeg ikke fått vondt i armen, så nå klarer jeg å hekle litt igjen. Så det da går noen striper om dagen. Ja, det hørte oss ikke nei, bra. Nei, det var ikke bra. Men også noen runder da, er det bedre? Noen omganger. Noen omganger kan jeg si. Ja, for det andre kan vi ikke si. Nei, men det liksom... Ja da. Men det, ja, nei, jeg skjønner at det ikke vil høres. Oss med noe helt annet. Ja, det driver vi ikke med. Nei, det driver vi ikke med. Men noe vi, hva vi holder på med da, jenter? Ja. Jeg holder på med... Opp til flere ting. Opp til flere ting, jeg. Jeg kan jo ta det største først. Ja. Jeg tror jeg må utvide blokkeveggen, Vigdis. Ja. Drabla. Forrige gang så var jeg på den hvite stripa inni her. Så nå fargekanten ferdig på sjalet. Og så skal det nå da bare hvitt oppover mens jeg feller og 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 feller. Så, og så er det jo da frønser på til slutt. Ja, veldig fint. Og det er jo da... Veldig mykt og godt. Ja. Det er overrasket litt. Ja, det overrasket meg. Det er Navia Duo. Og det... Ja, det skal bli sånn. Men bare jeg har gråfarger i stedet for den brune. Så det gleder jeg meg at du surrer rundt meg da, når jeg skal gå ned til fossen om kvelden. Ja! Høre på fossekallen. Nei. Neida. Nå skal du gå ned og se opp på de fisker. Og... Ja, det er koselig. For nå blir det i gangavstand. Det gleder jeg meg til. Jeg skal lufte bikkja ned dit, og så skal vi sitte og kose oss. Kan jeg ta henne inn i teppet da, vet du? Eller inn i sjal. Og hvis du går helt ned til lågen da, så kan du ta den bratta opp, så blir det en sånn skikkelig pulsrysere på veien hjem. Det er jo perfekt. Ja, deg om det. Eller det, når is... Jeg håper det kommer issalg der igjen i år. Å ja, det gjør det sikkert. Å, herlighet, sånn der. Det er litt farlig. Det er litt skummelt. Holmfoss isbar. Ja. Ja, det får vi håpe. Da tar jeg en i uka, Vigdis.
Jeg har enda ikke vært der, så det da det på tide. Ja. Så det noe av det jeg holder på med. Ja. Hva holder du på å strikke på? Ja, nå holder jeg på med nå en UFO. UFO. Det blir vel fort en UFO når jeg holder på med den så lenge. Ja. Jeg vil jo si det. Og når det liksom har bikket over et årsskift, da. Ja. Nå har det har jo vært sånn. Bak, eller mot kamera, men... Men det blir lekkert. Ja. Ja. Og det er jo snart... Det er jo ikke mye igjen. Nei. Begynte du på den? Nei, da jeg strikket okay. på den da. Okay. På det podd-treffet vi hadde i Moss. Ja, for det var i september. Nei, det var august. I... Juni? Nei. August? Ja. Juli, juni, det var, det var jo før vi skulle... Det var jo da vi hadde den berømte flying-starten her på Ferjekøya i Horten. Ja! Og det var på sommeren, vi satt jo ute. Ja. Ja, men det var en av de siste sommer, ordentlige sommerdagene. Da slo det om etterpå. Det var da Speedy Gonzales gjorde havna i Horten. Blårøyken har lagt seg nå. Ja! Ja, det var kommers. Hjelpe seg. Det var godt jeg traff. Traff den der ombordkjøringsrampen på den ferja. Ja, jeg så jo ingenting, for jeg satt jo med strikkepinner og garn rundt ørene. Jeg lå bak og lo, så jeg så heller ikke noe. Jeg så vel ikke så mye heller, tror jeg, for jeg var litt anturert. Oi, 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 oi. Det er godt vi fikk lov å være med den ferien. Skal jeg ta armen? At ikke vi ble nekta. Ja, det kan det. Kan vi jo fort bli. Har det skjedd, tror du? Kunne ikke på grunn av det, tror jeg. Ikke på grunn av latter. På grunn av ustø kjøring. Det kunne, du kunne jo blitt mistenkt for både det ene og det andre. Det kunne jo fort hende at du måtte tatt en test. Ja. Vil du bare legge det opp? Ja, ja. I hvert fall så har jeg finnet fram den og tenkt å få den ferdig. Men det ikke mye igjen. Nei. Hva mønstret da? Det Ella, sommer-Ella. Det ikke det da? Jo. Garne, det var en test. Garnet er line. Ja. Samme som jeg. Kjøpt på garnfjene i sommer. Ja. Lenge siden. Og nå så jeg line hadde kommet med nye farger. Jeg så det. Åh, det var egentlig da jeg fant den fram. Ja. Det er bare å få gjort den ferdig, for jeg visste ikke jeg en til. Ja. Det er bare å få gjort klart til nye ting. Nå har ikke jeg hatt sånne hetetokter på mange dager, men nå skulle det skje. Så det holder jeg på med nå, i tillegg til marsjokkene og de her Polly Jane. Mm-hmm. Holder jeg på med. Hva har du holdt på med dere, Anna? Jo, jeg holder på. Jeg har vært veldig blå i det siste. Mm. Så det hele begynte i 2013. Åja! Da gikk jo jeg på den smellen med å strikke for lite. Årbos. Men det er jo veldig fint å ha en lillesøster, bokstavlig talt. For da... Blir det for stort, så kan jeg få det. Blir det for smått, kan Vigdis få det. Ja, veldig perfekt. Men nå har jeg gjort ferdig min kofte. Jeg har bare igjen å kløppe opp. Nå er den nesten tørr nå. Jeg vasker den før jeg skal sy. Det er det som stopper nå. Det er bare fordi at jeg ikke har hatt anledning til å gjøre det. Er du lurer på noe? Nei, jeg bare lurer på hvor jeg skulle sy. Det er jo midt i selvfølgelig. Du skal sy i midten. Men jeg bare lurte på de trådene, ja. Men den er fin. Veldig fin, jeg har brukt min veldig mye. Ja, og det tenker jeg jo på hver gang jeg har sett Vigdis. Åh, sånn har jeg liggende garn til. For i det øyeblikket jeg fikk... Du hadde ikke begynt på den? Nei. Å nei, du hadde bare garnet liggende. Jeg hadde garnet liggende, og det er mye garn å ha liggende når det liksom der er helt kofte. Mm. Og så har jeg gått og sparket i den påsen da. Mm. Og så tenkte jeg, nei, nå gjør jeg det. Og så la jeg opp før jul.
Og så kom jeg et godt stykke opp, og så, ja, så begynte jeg å fundere, har jeg nok garn? Det jo en kjent sak. For jeg hadde jo brukt av det der glittergarnet, både i sølv og blått til den til Vigdis, men så da plutselig så hadde jo garnfjene fått inn det igjen. Så da var jo ikke det noe farlig hvis ikke det var nok. Og så raset jeg på oppover. Og det var skrekkelig moro å strikke. Og garnet jeg strikket i, det jo vikingbjørk, bomull og merino. Og det et vikingmønster som heter 13022. Hvis jeg kan på der da. Ja. Jeg tror jeg må ha sånn blåser. Ja, litt sånn korona. Ja. Sånn ser modellen ut. Så den blir nok litt annerledes på meg da. Ja, det nok ikke stort. Men det mest sånn glittergarnstrikk inni den. Sånn ser forsiden på heftet ut. En veldig fin katalog 1302. Men jeg veldig fornøyd med den da. Jeg synes farven så fin da. Mm. Sånne krispe, klare, fine farger. Ja, så nå må jeg ut av det blå snart. Bare vise bærestykket ja. Da. Den kan se litt rysjet ut, den der glitter, men det kommer nok til å... Får nok stramme den ut, tenker jeg. Rette seg, bare jeg får den på. Nei, men jeg tror det går fint. Jeg har prøvd den på, og den sitter fint. Min også er sånn. Det er jo et helt annet garn. Ja, men så måtte jeg liksom ha den da. Ja, det. Og det er en veldig, veldig fin effekt da. Og så tenkte jeg... at den var deilig å ha nå når våra slutt. Med litt rann bomull og ull. Så nå... Ja, apropos den våringen, så tror jeg det er litt sånn ymse nå. Forbigående. Ja. Er det forbigående våring? Ja. Ja, det er meldt snø. Det er meldt snø. Ja. Ja. Vi får ta det vi får. Vi får trøste oss med at det nå forsvinner fort. Ja, da. Ja, sånn er det jo hvert år. Ja, det kom jo litt rann fastloven. Vi har fått ut stolene ute og greier. Mm. Ja, det har jeg jo. Spørs hvordan... Ja, ja, de tåler jo et, litt snø. De tåler vel litt. Vi holder jo... Vi skal jo ha visning nå, da, til uka. Ja. Ja. Så nå... Det blir spennende, Vigdis. Veldig spennende. Ja. Det gleder vi oss til. Så løp og kjøp til det. Ja. Så trenger dere en liten leilighet i Larvik. Så det er bare å... Bare å by. Bare å by på. Ja. Jeg fant ut at jeg måtte klappe meg om helgen, forrige helg. Og da hadde jeg ikke noe å strikke på i bilen. Og da gikk jeg opp, og så det som lå nærmest, det var nordlys. For den hadde jeg strikket et annet par som ja, kunne. Det var vel... Og så lå det bare en hvit arvetta ved siden av. Mm. Så smalt jeg sammen de da. Og det ble fint, synes jeg. Vikkevira. Ja. Det ble lekkert. Ja, jeg tror det ble fint sokker. Så det er liksom sokkeveskestrikken min nå. Og jeg jo holder jo på med sokk da. Ja. Men det går smått nå når ikke jeg liksom har den der presset ja. På. Ja, men må bli ferdig til en dato. Er det første? Men, det her er den første. Ja. Jeg begynte jo jeg også til i februar på den. Perleribben til Reidar. Ja. Strikkebakken 03'er. Vi ser sikkert bare noe svart. Ja, helt sikkert. Det var det. Februarsokken i 12-21. Ja. Og det strikker jeg jo i garn som Bente Safransaks har farget. Så den har vel ikke noe navn. Men den er da mørk, lilla og grønn. Vakkert. Den har jeg i veska fra Nina. Mm-hmm. Den glade tråd. Den glade tråd, ja, får jeg si. Ja, den hadde ingen navn. Det er basen lille blå, da, kan vi si. Ja, jeg så på den glade tråd i dag, ja. Mm-hmm. Og hun er så raus og flink til å fremsnakke alle andre. Ja.
Så hun kan liksom fremsnakke henne litt der, for det veldig spennende å se hva hun lager, og hun deler raust ut med tips og... Jeg har ikke rekket å se hele episoden enda. Nei, jeg har sett halve. Jeg har sett strikkedelen, og du verden, og det går unna der. Ja! Nå. Det er skikkelig artig å se. Det er virkelig moro at noen gir på sånn som det hun gjør. Ja, jeg var litt bekymret når hun holdt opp de pinneholderne. Så var jeg redd var henne, så at alle pinnene var i bruk. Ja. Men det var vist ikke det. Det var vist nye små, du sier. For hun hadde skikkelig mye på gang. Det var moro å se. Jeg har ikke kommet så langt til deg, så gleder jeg meg. Vi har jo litt på gang, vi også. Egentlig, ja. Og mer skal det bli. Jeg har ikke så fryktelig mye, men... Har du mer noe på gang? Nei, jeg har ikke noe mer... Jeg har noe mer på gang. Jeg begynte i går kveld. For jeg måtte bare bli inn på det. Jeg er godt sånn, skal ikke. Men nå tok jeg skal. Jeg kjøpte jo det garnet her fra Garnfjøene, som heter Paradis. Kan du holde? Sammen med Madlintosh, One of a Kind. Oi, det var litt dumt, for jeg tror kanskje jeg får for lite. Oi. Ja, ja. Men da finner vi noe annet, da. Er den ikke litt sånn som den der Martins Lab, da? Den der... Barkebillet? Nei. Okay. Den der et eller annet dried leaves. Ja. Ja, jeg finner en mørkebrun, den. Ingel, du har vel noe mørkebrunt på lager? Det skal du ikke se bort fra. Nei. Ja, men det finner jeg. Ja. For det blir jo bare... Nå kikker vi i skapet. Ja. Helt febrils. Jeg har kikket litt i skapet. Men jeg tror det blir veldig fint. Men hva stod i oppskriften? Hvor mye du trengte av denne? Jeg tror det et nøstavær. Ja. Jeg har egentlig ikke kikket så hardt på dem. Det torte jeg ikke liksom ikke. Tenkte hvis ikke jeg hadde... Men hva er det det skal bli? Ja, det skal bli... Et sjal. Vi ser. Reidar strikker bak under treer. Vi nevner han i fleng. Det er den... Samstrikken til Reidar. Som heter... Nå tenker jeg dere lurer fælt. Ja. Jeg skjønner Bjørnar har tatt noen bilder for oss her. Ja, men... Nei, da, så... Ja, Hollywood. Det blir lekkert for han, da. Han hadde tatt mange bilder, fordi jeg sa at han skulle ta bilder av oss ute i sted. Da kom jo det her litt langt bak, ikke? Ja, da. Kjempefint. Ja, jeg tror det blir bra. Nydelig farver sammen med den brune og den... Ja, det er litt sånn sjokolade og pistasje, typ. Jeg var inne i går kveld og kjøpte på Garnfjøen, jeg og den her Paradis. Ja, den er vakker. Den her, da. Jeg har lyst på en genser i nå. Ja. Nina hadde vel den nå, hadde hun ikke det? Jo. Ja. Veldig pent. Ja. Så hev dere med på samstrikken til Reidar. Og lenge i går? Husker du det? Jeg lurer på om det var til påske eller noe. Ja, ja, da kan det hende at det... Men det var et veldig artig sjal å strikke for noe. Men kan jeg ta de andre fargene på det da, kanskje? Oi, sånn. Bare han ligger. Jeg tror vi bare gjør det, så... Jeg er redd. Vi rakner i studio. Nei, vi får holde oss på stolene. Kanskje jeg kan strikke det sjalet i den? Ja, hvis ikke. Ja, det er det der krøsset da, på bakgrunnen. Ja, der, kanskje litt lite kontrast på krøsset. Ja, jeg tror lite kontrast i krøsset. Rett og slett. Ja. Ja, eller det andre. Blå og hvite. Ja. Nei, det er i hvert fall veldig fint. Mm. Hollywood.
Han har egen gruppe på Facebook som samstrikken ligger I. Jeg har veldig lyst til å strikke veldig mye akkurat nå. Ja. Men jeg har litt takk så mye tid. Nei. Jeg skjønner det. Liksom, nei. Det ikke heller det. Nei, men når du liksom skal ordne oss og... Ja, jeg skjønner det. Det litt spesielt når du holder på å flytte. Da tror jeg hadde fått ut ravelt her. Ja. Du kan ikke bare sette deg I en krok og strikke da, Inger. Men du gjør noe annet også, Vignes. Mm. Og da kan vi fremsnakke Nina litt igjen da. Ja. Det ligger I den broderiveska mi som jeg fikk teste ut prototypen på. Den den var fin. Testa. Den testa, og den funnet... Testet og funnet I orden. Funnet I orden. Kjekk. Veldig kjekk. Her har fant vi... du den nåla du mistet? Å ja, da, den fant jeg. Ja. Det var litt krise her. Jeg snakket med Karianne på FaceTime, skjønner du, og så mistet jeg nåla til broderiet. Og det litt... Også, det jo for så vidt greit, for de ganske butte, de der broderinålene. Men det jo kjedelig å få... Tråkket på den, eller satset på den, ikke minst. Bare. Så nå begynner det å... Jeg skjønner fremdeles ikke noe. Nei, det ikke også. Så godt å... det veldig fargerikt. Men hvis dere ser... det lett også å se på baksiden. Ja, men hvis dere ser den fargen her da, nå har jeg brodert alt som skulle med den fargen der. Vis på baksiden. Og sånn ser det ut bak. Det liksom helt umulig å se for seg hva ja, motivet det, skal bli når ja. Du ser på det foran der. Ja. Men her oppe en sommerfugl. Mm. Og her en favel. Oppå her. Og så noen greiner. Fugl. Ja. Greiner her. Og så skal det jo da bli kjørsbærsblommor. Mm. Jeg skal bare få se. Ikke riktig så myke overganger som her, men... Det liksom sånn det skal bli seans ut da. Sakura. Så nå tar jeg alt det her litt kjedelige først. Med det som I store felter og sånne ting. Og det ser ut som det faktisk ganske rikelig med garn eller tråd. I sånn som den fargen som jeg var ferdig med nå liksom så. Har jeg en god del tråd igjen, ja, det var så og det kan godt hende det noe feil her, at det noen jeg ikke har fått den veien og litt sånn, men det får vi ta etter hvert, det finner jeg jo ut, her ser jeg, her det to sting her, som jeg ikke har kan du ikke tatt legge tilbake, over, tilbaketuren over, jo det ja. Bare... Du får fram en lupa og så se ja. Litt grunnig. Fordi at det hender jo at den sier jeg har våknet med nåla I hånda for å si det sånn. For det hender jo at den blir litt sigen. I dag tok jeg en liten påverdag ja. Sånn på formiddag. Du må jo for all del ikke gå og legge deg. Nei, du vet vel hvordan det Ja, ja, ja. Det siste utvei. Det absolutt siste retrett. Nei, da, vet du hva, den uka her har jeg lagt meg klokka 10-2 kveldæringer. Oi, oi, oi. For det at vi får så masse sko om dagen, at det helt... Det vår kolleksjon. Nå kommer alle vår- og sommerskoer, mm. og det noen kilo. Når det kommer, når en eske inneholder 15 par med herresko, for eksempel, ja. Det tror jeg, så blir det noen kilo flyttet på. Mm. Og da blir den litt småsigen. Rett og slett, altså. Du får trimme deg, da. Ja. Det blir... Det går unna, for å si det sånn. Vi trenger ikke på treningsstudio på polen. I hvert fall ikke for å trene muskler. Nei, det jo sant. Så sånn det. Har dere handlet noe, da? Ja. Jeg har kjøpt deg bok. Åh! Det ikke noe småtteritebok. Nei. Det den store votte- og sokkeboka av Jorid Lindvik, som kommet to bøker igjen, står det bak her. 90 oppskrifter. Mm. Og det altså den store votteboka og den store sokkeboka som samlet I et
en bok. Så her ja. Det litt av hvert også. Ja, det tror jeg på. Så, for jeg har i en og en. En åttebok og en sokkebok. Ja. Så her det jo alle mulige varianter med rever og fugler og kuer og lam og rådyr og tiger og giraffvotter. Det mange fine. Og frosker og ja, det så utrolig mange fine motiver. Men du strikket de kubåtene en gang, eller? Ja, det gjorde jeg. Det deres. Kjøpte jeg sikkert et sånt enkeltmønster, da. Ja. Som jeg strikket til barnebarnet mitt. Så det ekorn og... Ja, det så mange fine. Ja. Og det jo ikke bare med dyr og sånt, det jo alle mulige andre varianter med border og stjerner og alskens. Ja. Noe for enhver smak. Noe for enhver smak. Så den har jeg kjøpt. Ja, har jeg kjøpt. Nei, jeg tror ikke jeg har kjøpt den. Ja, men i all verden. Jeg handlet i går, men det var jo på netthandel, så det var jo, har jeg jo ikke fått den. Nei, det har jo ikke rekket å komme ut. Så tror jeg ikke jeg har hatt noe innkjøp, ja. Nei. Du da, Karanne? Jeg fikk pakke i posten, for når jeg hadde bursdag, så bestilte jeg marsjepakka til stulen strikk. Mm. Spoiler alert. Oi, ja. Nei, det er, han har jo sendt ut. Ja. Han har jo sendt ut, og jeg fikk spoilet min, ja. For det var noen som hadde lagt den ut i story før den hadde kommet i kassa mi. Så det som det noen ganger. Men jeg burde jo sagt Neida. Først. Her den. Blå natt. Da håper jeg ikke du helt ferdig med den blå perioden. Nei, jeg jo ikke det da. Med maskemarkører, framgangsmarkør og handmade lapp. Mm. Veldig vakkert. Nydelig farge. Ja. Ja, den var vakker. Ja. Har du handlet noe mer, Engel? Nei, men... Det har kommet mye garn inn i kassa mi. Ja! For jeg... Ja, vi kan bare nevne det at det var mye styr. Faktisk virksomhet. Stå hei, for å si det sånn. For jeg fikk en melding fra posten at det var en pakke underveis til meg. Og jeg har grublet og luret i all verdens land og riker. Er det for noe? Fordi at jeg kan jo, jeg har jo kraftig kjøpestopp. Hvis noen har unngått det. Og så tenkte jeg har jo drømt mye om garn om natta da. Ja. Har jeg bestilt i søvne liksom? Ja, det hadde jo tatt seg ut. Det skulle tatt seg ut. Nei, og så fikk jeg melding at det var pakke underveis, og så har jeg jo følt med på den sporingen da. Minutt for minutt. Og så mye greier med den pakka. For først så ble den feilsortert i Oslo, og så ble det ordnet oppi, og så kom den på vei nedover til Vestfold da, og skulle... Og jeg satt og ventet på at den skulle komme til Spar, og jeg så bringbilen kjørt forbi, og jeg tenkte, der er den pakka inni. Og ventet på at tekstmeldingen kom ikke. Før sent på kvelden så kom det melding at ja, pakka kunne hentes på Coop på Kjøllingvollen. Liksom. Og det er jo helt andre enden av Larvik kommune. Men det som forundret Vigde som meg var at ikke at jeg kjørte til Kjøllingvollen. Ja, jeg var jo veldig fælt nære det. Og så tenkte jeg, det er jo for gærlig. Og jeg ante jo ikke hva det var i den pakka. Det kunne jo vært men hadde jeg visst hva det var, så hadde jeg jo kjørt. Sporen streks. Med varselblink. Nei, men jeg i hvert fall så ringte jeg da, ut til Coop på Kjellingvallen på Post i butikk, og spørte om den pakka var der, og hvorfor den var der. Og det var jo da et helt bur med pakker som skulle vært i kveldet, som var levert på der. Mm. Som var feil. Og så gærent. Ja. Så da ble den sendt tilbake og videre opp til kveldet. Så to dager etter så kom den. Og da var jeg ikke sen om å kjøre bort. Svær innpakket sånn.
halvannen kilo, så du så sier jeg det. Sikkert bare sånn der portovekt, eller at liksom... Ja, 1,9 stod det på pakka. Ja. Ja, og hjem, og åpnet... Under alles påsinn på... På FaceTime ble den pakka åpnet. Og da, Vigdis, kan du vise frem hva det var. For du har den der. Og det var en hel sekk med garn. Og det jo et sånt kit til teppe fra, hva heter hun? Attic 24. Lucy på Attic 24. Og jeg har jo laget 4 sånne tepper fra henne. Mm-hmm. Og Karianne har så godt snart, snart laget et. Ja. Og Vigdis, du har vel ikke prøvet deg på din da? Og det jo et helt kit med 1,5 kilo, det 15 nøster med garn. Som til et helt pledd. Og så flott. Og det fra ei av seerne våre, som heter Ingun Boru. Som har hatt det her settet liggende i stedet, og så har hun kommet til det at det kommer ikke til å bli noe med henne. Med å få laget det her, så hun tenkte at... Kanskje vi hadde lyst til å prøve vårt på det? Og det har vi jo! Det har vi jo! Også på du gæren, ja? Den der. Det altså 15 vakre farver. Her noen av de da. Ja. Vi kan ikke ta ut alle. Nei, det tror jeg ikke vi kan. Og de jo nøye sammensatt av ho Lucy. Mm. Ja, men den må du ta opp, for den så vakker. Den jo sånn lavendel... Engel i det lilla hjørnet. Ja, åh, se på den da. Ser ja. Dere blå ut på skjermen her, men... Så, Ingun, du altså. Du altså. Du har laget stor stå hei i kvelden denne uka her. Det må jeg bare si. Så moro. Ja, det var helt utrolig. Tusen takk. Jeg vet ikke hva vi skal si for å rettferdiggjøre det her. Vi føler liksom ikke helt at vi føler ikke helt at vi har fortjent det, men tusen takk. Vi kan jo si Instagrammen hennes da, så kan folk gå inn og og det var garn. Det garnhespe heter hun på Instagram. Ja. Jeg har vært inne og kikket, og hun lager utrolig masse fine ting. Det blir spennende. Så da får vi bare, det ikke helt enighet her enda, hvem som går av med seieren, men... Vi må ta stein, saks, papir, ja. Kanskje? Kan dere det? Nei. Nei, da kan det bli interessant. Da kan jeg lage reglene. Nei, det har jeg aldri skjønt nå, så det går ikke. Til og med kortet falt jo veldig smak, for det jo fra Claude Monets hage i Frankrike. Og den brua jeg har stått på, kanskje dere vet det, med de vaniljene under. Heldig som får sitte over siden av dem, vil jeg si. Nei, det var flott. Ja, det var moro. Det var virkelig moro. Ja, tusen takk. Så vi har allerede hatt det moro i mange dager, men det skal bli pledd. Sporing og pakke minutt for minutt. Ja. Det nye. Så her det bare å følge med videre. Ja. Ja, det ellers så har ikke jeg... Nei, Karianne har noe, da. Jeg har noe. Det glemte jeg å si sist. For jeg var jo inne og så på strikkegøy. Strikkegøy er en strikkepodcast som dere burde inn og kikke litt på. Og der, hun ene i strikkegøy, hun har et firma som heter Bare Tøfler. Og hun hadde... Noen såler, som sånn... De så deilige ut. Med ull. Saveskinn. Saveskinn inni. Og ferdig høla. Og så nå holder hun på å lage oppskrift. Det er strikketøffel. Og så skal det her syes i hopus. Så da skal jeg prøve det. Det var jo så deilig, og mitt og deilig. Så hvis
vintern kommer lite igen då så kan jag ju hålla på med det. Nej men det syns jag var en väldigt god idé. Är det tråd som ligger uppe där? Ja, jag köpte med sån björnetråd. I sån samma färg som sån. För då hade jag det. Så in och se på strikkegøy. De är flinke. Och artig att se på. Har inte sett all de tefflarna var. Jo, jag har varit inne och kikat på nästa. Ja, det må du också. För det var nog helt utroligt om många tefflar som finns. Mm. Så det var väldigt rökigt då. Många varianter. Ja. Vet du vad, det är så många podcaster och det är så massa som sker och det är jag rycker inte. Nej, jag ligger lite efter. Jag ligger långt efter. Men är det dere ser på TV liksom är det någon serie eller något som dere följer med på som dere kan tipsa om? Jag har sett en serie på Netflix. Vad heter den då? Eller ja, men den var det med de flotte kjoler och vad heter den? Jag är ja, säker. Nå blev vi ja, men han kjekke. Åh, väldigt kjekk mørk. Oh, ja, ja. Sån duk eller Ja, vad heter den igen? Duchess. Vad heter den igen? Simon heter den. Aldrington. Aldrington. Nej. Åh. Simon och Daphne heter hon jenta. Åh, romantik grejer, väldigt. Ja, då. Ja, är den bra då? Ja, jättebra. Det var bara så dumt att det var bara en säsong. Ja, men skulle inte den komma igen säsong till? Jo, det gör den okej, ja. Säkert. Jag har sett Bridgerton. Bridgerton. Ja. Ja. Ja, den var jättefin. Den har jag sett på. Du då, Vigdis? Det sista. Det jag har sett på är jag har sett vart på Dplay jag sett. Det jag måste ha sån där inte tänke ting. Så jag har sett hela säsong 1 av Alle mot alle. Precis som har gått på TV Norge. Och ja, det är sån quiz. Ja, det är moro. Ja. Och nu är jag nästan färdig med säsong 2. Alltså har jag sett Farmen-finalen 5 gånger med han Lasse. Ja. Ja. Jag måste ha Lasse-dosen. Men då så jag han och han Terje Sporsheim skulle få eget program. Ja, jag så det. Jag är klar. Du är ready? Jag är skicklig klar. Där fick med dere åndenes makt uppe på Bårdshaug. Mm. Ja, ja. Åndenes makt har jag sett alla. Jag har varit i Larvik også. Ja, det har jeg. Jeg tør egentlig ikke å se på det, men jeg så på den på Bårdshaug. Ja. Dere har vel hørt at Lilly Bendriss og han Eivind Hellstrøm skal lage en ny serie? Nei. Jeg husker ikke hvem kanal den kom på. Det er sikkert TV Norge. Tror du det er TV Norge? Eller TV3. Har du ikke hørt om det? Nei. Vet du ikke hva det skal handle om heller? Nei, mat antagelig. Ja, og du vet hva den skal hete da? Nei. Det skulle åndene smakt. Jeg bare tull. Karianne. Karianne. Ok. Ah! Du er altså... Den var god. Ingel spurte nemlig om ikke vi hadde noen vitser. Ja, det var ikke noen vits. Det var så dumt at det... Nei, det var... Åndene smakt. Ja! Det skulle åndene smakt. Var ikke det morsom? Det er veldig tørr. Ja. Men jeg fikk dere til å le. Ja, jo da, du gjorde for så vidt det. Og så følte jeg kom litt... Den skal du ha. Jeg følte at jeg kom litt dårlig ut av den boktips-serien sist. Åh? Ja, for det var jo litt uheldig kapittel jeg kom inn på. Og jeg hæla jo bare å høre ei bok i den siste... Jeg vil jo ikke nevne den engang, for den var så dårlig. Oh. For hun var så elendig, hun oppleseren. Oh. Og så var hun litt vel amorøst. Og er vi liksom på amorøst? Det var noen som betegnet det som husmorporno. Ja, det kan jo ikke jeg sitte og høre på. Du kan jo ikke være bekjent av det, Karianne. Nei, derfor så bytta jeg spor. Ja. For jeg fikk jo se at det var en sånn harlikin-greie, men... Du skjønner, jeg går inn på bokus.se og ser på nye bøker som kommer. Og da har den ligget der.
Og det derfor jeg fant den. Så jeg har ikke fått den som, som forslag. Nei, og, og det du helt sikker på? Og det jeg helt sikker på. Men jeg gikk inn og fant en finsk, jeg tror det var finsk, eller... ja, det jeg ikke helt sikker på. Men hun heter Anki Edvinsson. Og den heter Snøenglen. Og det Maria Lykkov som leser. Hun veldig flink til å lese. Det krim, eller? Krim. Skikkelig krim. Uff da. Ja, men den var veldig fin. Ja, men det ikke trygt å høre på den nå, Engel, når pappa ligger på rommet sin, da. Og så, nå jeg inne på... skal vi se. Øystein Borge med Ø-I. Øystein Borge, som heter Den syvende demonen. Norsk. Mm. Kim Haugen som leser opp. Og det han veldig flink han også. Så nå jeg ute på et litt annet spor, bare så jeg sagt det. Dypt inne i folkesagan om folket på Innhaug. Ja. Og der får jeg litt sånn der løkkenverk-assosiasjoner, for der det litt med gruvedrift, og de litt sånn halvtrønderske, og... Jeg tror jeg helt trønderske på løkken. Ja, der de, men de der på Innhaug, det tror jeg må være oppe i samme distriktet, for å si det sånn, da. Ja. Den var morsommere, ja. Det jo utrolig fin historie. Ja, så flott. Jeg sitter her med nesa i telefonen, men det fordi at vi skal trekke de vinnerne på den giveawayen. Ja! Og det fikk jeg ikke... Karianne synes det så fint hvis vi gjør det live på... Ja, det var så spennende. Jeg tar notat. Det jeg som tar notat. Er du klar? Nå jeg klar. Ja, premien da, si det først da. Ja, det jo en sånn strikkeveske. En rosa? En rosa og en svart. Nei, men det var jo ikke... Det var jo ikke noe pen presentasjon, nei, synes jeg. Nei, det var overhovedet ikke, derfor som jeg gjør det ordentlig. Og det med refleks, altså glow in the dark, omtrent, på to rett og en orang, og så det logoen vår på andre siden. Ja. Og her det 260 kommentarer på den forrige... Å, kjære, og du verden. Så moro. Ja. Så da trykker vi start raffle and pick a random winner. Rosa. Det ble Miriam Klungland. Gratulerer, Miriam. Ja, ja, gratulerer. Jeg så opptatt med å sende vårt adresse, så sender vi i posten. Ja, og tar vi en svart. Og så var det den svarte. Det veldig spennende. Ja, det det. Og det ble Janne Grinvals. Gratulerer, Janne. Gratulerer. Ja. Det så utrolig fin jakke pappa får stå det der. Jeg regner med du screenshot der. Det gjør jeg. Ja, så fint. Så det ja, var, da må dere sende vår adresser, så kommer det en liten hilsen i posten. Mm. Neste gang det vel ratten i med påske. Mm. Vi må jo ha en, jeg synes jo, at vi må ha en liten premie da også. Ja, ja, skal vi ha... Det er jo størselig å ikke ha det, er ikke det da? Jo, vi kan gjerne det. Kjør på, vi kjører på. En liten påskeegg kan vi ha da. Mm. Det blir en overraskelse oppi der da. Mm. Ja. Det har vi ikke kjøpt den da. Nei. Nei, det blir overraskelse for oss også. Ja. Ja. Nei, men det, da må de vel til å kommentere igjen da. Det litt vanskelig å trekke hvis ikke de kommenterer. Ja. Alle som kommenterer med trekninga. Ja. Ja, og ellers da? Skjer det noe? Nei, fælt lite. Ja. Er det en tann av koronaen, så det skjer jo ikke så mye. Nei, jeg har jo mitt å... Jeg har slikt å gjøre og slikt å føre. Ja. Så jeg håper det kommer mye folk på visning til onsdag. Ja. Nå får jo ikke vi lov å være hjemme. Nei. Så da får vi se. Ja. Finner vi lytte av det, tenker jeg. Håper vi får solgt fort. Mm. Ja, det hadde vært deilig. Ja.
Så det håller jeg på med. Det håller du på med. Ja, jo, så jeg kan fortelle. I går var jeg på årsmøte I Norsk Strikkforbund. Ja. Via Zoom. Dere vel medlemmer dere også? Ja, vet du hva? Ja, det gikk meg hus forbi, beklager. Ja, nei, da, det var så fint. Men det var jo... Du var på foredraget med han eldste da? Ja, jeg fikk med meg de første 40 minuttene, og så gikk jeg tom for strøm på iPaden, og da logget jeg meg ikke på igjen for å si det sånn. Men han hadde jammen I meg vært mange plasser. Jeg har lest litt om han. Jeg hadde det så travelt. Mm. Han var barnebarnet til en tidligere kringkastingssjef. Ja. Jeg sådde tomater I går. Oi, oi, meg. Ja, og litt forskjellige andre ting. Nei, det for tidlig. Det for tidlig. La du bare tomater I jorda? Nei, frø? Det ikke lov, faktisk. Ikke det? På grunn av at det fort da kan være sykdommer I de tomatene du kjøper, som ikke vi har her. Mm. Jeg så det på Norge rundt. Ja, ja det da må de der. Oppdatere seg litt. Ja. Ja, nei, jeg har kjøpt sertifiserte frø. Så bra. Mm. Det noen spesielle typer du skal ha I år, eller? Jeg har lenge hatt lyst til å prøve en sort som heter Hundreds and Thousands, så det har jeg endelig fått tak I. De høres små ut. Ja, de veldig små. Og, det sånne ripstomater? Ja, de nok litt større enn ripstomater, men ikke mye. Men da høres det egentlig ut som at vi, Vigdis, kan nyte godt av det. Hvis det heter Hundreds and Thousands. Ja, så jeg så fem forskjellige tomattyper da. Mm. Så det har For de går ikke brunsnegler og sånn på? Jo, det gjør jeg. Men ikke vi driver jo så vel. Jo, jeg må passe på det. Jeg kom på det liksom på det millions. Så for kusina vår hadde jo million bells. Mm. På trappa når hun dro på jobb. Og så når hun kom hjem så hadde hun 50 bells. For da hadde sneglene vært og tatt. Ja. Det jo kjedelig. Da. Det var jo litt trasig. Ja. Nei, og jeg har jo allerede sådd paprika og chili. Så de jo I god sving. De jo lenge siden jeg sådd da. Bruker du mye sånn chili? Nei, men det moro å dyrke det da. Ja. Paprika bruker jeg jo. Jeg ikke så glad I chili, det for sterkt. Jeg tåler ikke noe særlig paprika, eller? Blir du varm? Nei, jeg får så halsbrand. Det jo veldig forskjellig ettersom hva slags type det Ja, men helt sånn vanlig, sånn som du har på gulosten. Liksom. Ja, det her sånn søt paprika. Mm. Som... Da vil jeg anbefale druer I stedet, for det litt lettere. Ja. Ja, da. Ja. Nei, men nå får vi ned og strikke litt. Og jeg veldig spent på hvem som verdensmester på 5 mil, for der var det mye stor dramatikk I dag. Ja. Hvem men, du ble til slutt. Siden jeg snakket om det her Norsk Strikkforbund, ja. Så kan vi jo anbefale alle om å melde seg inn. Mm. Ja, det ja, det synes jeg jo et must. For nå de liksom, det året nå, så skal de jobbe med å bygge opp lokallag I Norsk Strikkforbund. Og så koselig. Det liksom... det de jobber mest med for øyeblikket. Mm. Og det hadde jo vært hyggelig med et lokal. Kanskje vi kan få et I kvelden, ja. Tenkes de, ja. Mm. Norsk strikkeforbund avdeling kvelden. Ja. Ja, det det plass til. Ja. Det mange strikkere her I bygda. Ja, hun sa jo det hun der på NRK, at kvelden var jo epicenteret. Ja, for strikking. Strikking. Vi helt enige I det. Ja. Men til tyer opprekker jeg, eller? Ja, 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 det henger jo sammen. Det henger vel det. Litt sammen, ja. Ja. Neida, så det anbefaler jeg alle. Gå inn og... det 350 kroner I år det koster da? Ja, jeg tror det. Å være medlem, og da har du tilgang til medlemsblad. På pinnen. Var det han som rapet, eller? Charlie har akkurat fått kveldsmatt, så han måtte ha en rap på gangen. Det var ikke oss. Presisere. Det var... Ja, også sånn som... Du får kløppe vekk det, korona. Nei, her redigerer vi ikke. Neida, men på pinnen der det masse fine artikler.
Og det også masse fine mønster. Ja, jeg sitter og bråventer på neste papir. Ja, det jeg også. Ja. Så det burde jeg kunne ha spurt om I går når neste kommer. Men det, ja, men det var snakk om I mars. Ja. Eller før påske I hvert fall. Mm. Var ikke det da? Eller ja, det var vel... Det liksom et I kvartalet på en måte. Åja, oh, sånn ja. Så... Mm. Ja, men jeg har nøstet opp, og alt ligger klart og tilrettelagt for sjal. Mm. Jeg veldig spent på hvordan garn du skal strikke. Nei. Jo. Nei, det trenger ikke å være, for det garnfianen sitt alvesølv. Åh! Oh. Grått med glitter. Har du kjøpt det? Ja. Ja, jeg har det på lager. Mm. Ja, jeg har planer om å sprekke på... Nå kommer det. Kom. Så det jo litt sånn delvis kontrollert, vil jeg si da. Men saken at jeg skal til tannlegen. Og da trenger jeg en premie. Men det hender jo har sånne skuffer hos tannlegen. Ja, jeg tror ikke det nok. Nei. Nei, du Ingel... Det vel en visdomstann som må... Unda en skikkelig premieengel. Det har du fortjent. Ja, synes du ikke det? Når du, skal, når du endelig har fått bestilt den timen hos tannlegen. Og fått vært der. Ja, jeg må dit to ganger. Den ene gangen skal jeg reparere noe, og den andre gangen skal jeg trekke. Ja. Så jeg egentlig så må jeg ha to premier. Åh! Oh, ja. Og den ene må være litt stor, og den andre bør ikke være fullt så stor, men litt. Så da vet de, og de har I vente neste gang. Så neste gang så kan det hende at... At du har noe på innkjøpssiden. Ja. Som ikke bok. Som ikke bok. Men du vel rett tilbake I stramme linjer? Jeg synes jo det litt kjedelig, egentlig. Ikke... Nei, nå jeg veldig spent på hva alt... Nå kommer liksom flomportene til å... Ja, det jo liksom veldig å være en sånn tråkmonst da, som ja. Sier I Sverige. Ja, nei, jeg skal ikke kjøpe noe, Jeg skal bare strikke en ting av gangen og liksom nei. Ikke legge opp til noe nytt. Og... Ja, men så mye fint å strikke og lage garn litt. Ja. Det har jeg jo. Men innen når du får de der to smellene du kommer til å gå på nå, så har du jo på en måte kanskje for et halvt års... Ja, vi får se. Jeg redd at... Følg med I neste episode. Men å trekke en hel tann da, dere? Ja. Det holder jo ikke med et lite nøste da. Nei, det nytter ikke med bare en sånn 50 grams finnel. Det ikke nok. For at jeg skal glede meg til å få ut en tann da. Ja. Du har vel lange røtter, jeg tenker. Jeg vet ikke, men jeg skal... Og sånn som de har mobbet meg I alle år for å ikke ha... Glede meg til å bli ferdig med den tannlegetimen, så da skal den pakka... Da sitter tunga og går. Ligge I bilen, så jeg finner den når jeg kommer ut. De har mobbet meg I alle år, for at jeg har litt kleint med visdomstenner. Ja. Jeg ikke født med det, jeg. Men da slipper jeg å reparere de... Operere de ut? Jeg skal ikke operere de ut. Jeg skal trekke den ut bare. En ja. Vanlig trekk, ikke ja. Operasjon. Nei, men ikke... Er den frem I dagen da, eller? Den tannet? Ja. Oh, ja. For det mange som ikke jeg har de frem I dagen. Jeg håper enda det. Ja, men du vet jo vel det om det ja, har kommet ja, til ja, ikke? Ja, jo, den jo fremme. Ja, men da kan du jeg berolige deg med at det var bare blopp, så var den ute. Ja, det sikkert bare blopp, så den ute. Men ja. For meg så det en litt stor sak da. Og greit å ha som en unnskyldning. Ja. Så hvis du har litt ekstra rund I kjakan på neste hevelse. Så er det Lina I Lønneberget. Ja. Hun gikk jo med poteten I munnen. Da var jo Emil hadde jo den tråden rundt. Ja. Du visste vi skal ikke ta en vid av Ingles. Nei, det tror jeg kanskje. Hva slags garn skulle det vært som du hadde tålt? Måtte vært den der bjønnetråd? Ja! Så får du gjøre sånn som hun kusina var, og så ta det selv. Ja, hun gjorde det selv med tang. Nei, der ikke jeg. Nei. Nei, jeg får overlate det til de som... Fagfolk. Oh. Jeg tror du kan kjøre igjen da.
Ja, hvis ikke så får han kjøre meg hjem da. Du får ta med deg, pappa. Oi, mamma. Nei, det jo tannlegen som får ordne med det. Stakkars tannlegen. Hvis han etterlater meg ikke kjørbar stand, så må han jo få meg hjem. Du får ringe da. Ja. Ja, det her blir fortsettelse følger. Mm. Ja. Uff, ja. Men det er best å ha det i orden. Ja. Ja. Ja da. Sånn er det. Men i hvert fall så skal det ikke stå på premiene. Nei. Det er jo godt å vette. Mm. Ja. Men også vi at du skal vette det at du er ikke noe tråkmåns selv om du har kjøpstopp. Nei. Nei. Vi har hatt mye moro med det. Mm. Og du har vært en stor inspirasjon for mange. Ja. Tenker det. Ja da, nei, men jeg har jo fått gått gjennom det lagret mitt nå, og kikket, og nå, jeg vet jo litt mer hva jeg har i hvert fall. Og nå er det jo over 2 måneder da. Det vet du, det er 2 måneder og 1 uke. Nesten 2,5 måneder, kan vi si. Som jeg ikke har kjøpt så mye som et litt nøste. Ja. Så nå er det på tide med i hvert fall litt av pause i den kraftige stoppen. Så får vi se hva som skjer etterpå det. Går ned til bare vanlig kjøpstopp, kanskje. Mm, det blir en kraftig smell, er jeg redd. Ja, ja. Det må jo stå i stil. Ja! Når du har kraftig kjøpstopp, så må du ha kraftig smell. Ja. Det hører med. Mm. Ja. Nei, det her tror jeg blir en lang episode, Gjerrit. Ja, nå får vi avslutte. Ja, strikke. Nå skal vi ned og strikke. Jeg skal ned og ringe til Aril, ja, for han skulle oppover når vi skulle nedover. Ja, ja. Det er naturlig. Nei, men han skulle oppe med en bil, så da ja. Kan jeg jo ta den med him. Ja, det synes jeg du skal gjøre. Ok. Da får vi si takk for i dag. Og så ja. Husk å kommentere under, så ja. Blir det en påskeoverraskelse. Ja, mm. Det blir koselig. Mm. Ja. Mm. Vi snakkes. Vi snakkes. Ha det. Ha det.